Når du er ute og reiser, og får tid til å puste, hører du ofte fra andre, og sier noen ganger selv at «Her kunne jeg gjerne bodd». Hvorfor ikke gjøre akkurat det, selv om det ikke er for alltid? Syn har alltid interessert meg. Med kun tre butikker i hele Vesterålen så knytter jeg et sterkt forhold til pasientene. Og de stoler på meg, og jeg føler at jobben jeg gjør er viktig. Det å løfte blikket og løpe i dette landskapet, det er vanlig for meg. Og iblant så glemmer jeg å sette pris på akkurat det. Det er faktisk endeløst med muligheter og opplevelser. For meg er Stokmarknes og Vesterålen først og fremst hjemme, og det er her jeg vokste opp. Og det får meg til å føle meg fri og privilegiert.